Välkomna hit till tältet. Det står i programmet att arrangemanget här heter Gudder alene. Och men jag sitter alltså här är jag. Så jag känner att du är verkligen inte helt anslag och så sitter alla dök här så han tränger i alla fall sig att føle sig alene, tror jag. Nej, det gör jag inte. Idag, alltså det står i programmet, nu har jag inte formuleringar i programmet, men det, jo, det står ingenting om där om den boken som oss faktiskt ska ska börja med att snacka om och som är den nyaste boken som då kom i höst som heter Akkurat passe. Men Oskar, det är det jag ska starta med att snacka om. Den har alltså titeln också, bara säga si det att det här är ju en liten och lätt bok. Får du i väska, men innehåller väldigt, väldigt mycket. Och jag skulle önska det att det var flera böcker som inte trånga vara större, men som likväl rommar så mycket. Därför kallar jag den ju också en liten fortelling om nästan allt. Ja. Det är ju lite en fräckhet då. Men jag har ännu inte mött någon läsare som har protesterat efter att ha läst boken på den undertiteln. Nej, nettopp. Nej, för det är har alltså undertiteln en liten fortelling om nästan allt. Så då kan det vara liten men handla om allt, ja. Och ska snacka lite om det där med akkurat passe och nästan allt. Prova kanske filosofera lite runt i uttrycka där. Och så kommer jag att komma in på andra sidor ved författarskapen din som ja, långt tillbaka. Och snakke lite om andra böcker och om engagemang om olika tema. Så det är inte det är i vart fall något att snacka om. Och så är det boksalg här med signering för dem som vill efterpå. Men jag tänker att oss det är alltså Albert som för ordet i den boken här. Texten är stilad som ett brev. Och det brevet har Albert sett sig som tidsfrist på 24 timmar för att bli färdig med. Som kunde ju inte skriva all mer då heller, kunde ju bli så kul eller? Nej. Nej. Men jag tänkte att för oss är vinner med några frågor där så har jag lust att oss ska bli lite känt med att få lite grej på vem är Albert och vilken livssituation är han befinner sig här för att oss ska skönna vilket dilemma han är uppe i så du kan fortälja lite. Alltså presentera Albert för oss. Han är då jag skrev den här berättelsen så är han 10 år yngre än jag var då, alltså ja. Och en man i 50-årene som da de går rett inn i et veldig dramatisk døgn i hans liv. Han har fått en veldig dårlig beskjed, eller han har vært hos en som kalles Marianne, og han tar seg da opp til det ankerfeste som har vært hans og Eirins, liksom virkelig, Eirin er hans kone. De traff hverandre veldig unge, 20-årsalderen, han tar seg opp i dette stedet, en slags hytte som de kaller eventyrhuset. Og så kommer han opp, og med det klare formål, og faktisk da skrive om sitt og Eirins liv, før han tar en viktig avgjørelse, hans livs aller viktigste avgjørelse. Så er det at han kommer opp der, jeg skal bare si det veldig kort, så kommer han opp, du sier et brev, han kommer opp og har glemt at det her har vært en sånn overenskomst mellom han og Eirin, at der oppe skal de ikke jobbe. Der skal de bare være i naturen, de skal melde seg ut av kulturen når de er på dette hyttestedet, dette eventyrhuset. Så han finner ikke noen papir der. Han har glemt å ta med seg noen skrivepapir. Og han kommer, drar dit kun for å skrive. Og det skal skje løpet av et døgn. Det skal være der i eventyrhuset. Så her er det det som de gamle litteraturviterne kalte stedets og historiens og handlingens enhet og tidens enhet. Det skulle i gamle dager helst foregå i løpet av et døgn alt sammen. Men kaster han et blikk på hytteboka. Den nyeste hytteboka, hvor det bare er skrevet noen få sider. Så han forgriper seg egentlig på hytteboka. Og det er der han skriver dette brevet, som du har rett i at det er stilet til Eirin, selv om han i og for seg av og til jukser litt med pronomene og bruker også ordet dere, altså om sin sønn og svigerdatter og et barnebarn. Ja, og da, men jeg tror at oss er nesten nødt til å si litt om
hva slags type beskjed har fått et, for å kunne snakke om dilemmaer her, så tror jeg du må, og det er også, står det om i omtaler av boka, så står det litt om hva slags beskjed har fått. Ja, altså det som står bak her, de få linjene er... Det er bare gåtefullt. Ja, det står altså det. På første studiedag kommer Albert inn på pauserommet foran en kaffeautomat, legger han merke til en jente, Eirin. De har aldri møtt hverandre før. Likevel skvetter begge i det de får øye på hverandre. 37 år senere er Eirin på en kongress i Melbourne, og Albert er alene når han mottar en dramatisk beskjed fra Marianne. Kan han leve videre med det han har fått vite? Han reiser opp til eventyrhuset, familiens ankerfeste gjennom mange år. Her gir han seg selv en tidsfrist på 24 timer til å skrive om sitt eget og Eirins liv. Det er noe han må prøve å forstå. I løpet av dette døgnet vil Albert ta sitt livs viktigste avgjørelse. Jo, det er et veldig tett persongalleri. Det er Albert, Eirin og Marianne. Hele tiden, de tre, det er en dynamikk de tre imellom. Som jeg ikke, men altså, Marianne er lege. Sånn sett så er det et svar på det du spør om. Det er en beskjed fra legen, familielegen, fastlegen, sier vi i dag. Akkurat hvilken diagnose han har fått, synes jeg vi skal ikke si noe om. Ja, men at han har fått en beskjed som har med helse han. Ja, i aller høyeste grad. Ja. Og det er en litt sånn intrikat diagnose. Han har fått den, hva skal jeg si, endelige bekreftelsen på. Og akkurat hva det handler om, det synes jeg nesten er dumt, for jeg håper jo at noen vil lese denne fortellingen, fordi jeg mener det at dette er en dramatisk fortelling på en måte, både på et indre plan, for det er jo en indre monolog, men også på et ytre plan, fordi selv om han er mutters alene der oppe på eventyrhuset, så skjer det faktisk noe der, noe litt dramatisk, altså det, plutselig er han ikke helt alene der, det kommer en fjerde person, og jeg, det er det eneste jeg må nesten si, jeg er litt sånn stolt av denne fortellingen, fordi at det er det at jeg har jo snakket med veldig mange lesere av fortellingen, det er ingen som noen gang har, som jeg har opplevd til nå, som har gjettet hvem denne personen som dukker opp ved eventyrhuset, før det går opp for Albert selv. Og det synes jeg er litt morsomt, fordi i ettertid så skjønner jo andre at her er jo kabalen ganske tett, så man burde ha gjettet hvem dette fjerde mennesket er. Ja, om du må gjette hvem som er morderen, at ja. De skjønte det ikke før etterforskeren fant det ut. Nei, det er akkurat sånn. Ja. Hvis du skal bruke analogi fra kriminallitteraturen. Jeg er helt enig. Ja. Neida, så jeg mener det, Marianne... Og så lar det ligge det gåtefulle, det er greit nok, ja. Men altså han har fått en dramatisk beskjed om, som har med helsetilstanden sin å gjøre. Ja, og som han har fått fra Marianne, ja. Som han i og for seg har et litt sånn mangefasettert forhold til, og har hatt, mener jeg, i løpet av livet. Ja, det kan en trygt si. Ja. Det handler om kjærlighet og forskjelligt. Ja, det handler om litt av hvert. Ja da, og må gjøre det litt gåtefullt her, for Jostein er jo kjent for å jobbe med det mye gåtefulle, som også kommer inn på... senere med filosofering og undring og alt det der. Det er masse gåter og mysterier i det du har skrivet. Men nå skal vi helde oss litt til Albert. Og også titlen her, akkurat passe. For da er det slik at det kan ligge noe filosofisk i det her med. Hva er egentlig akkurat passe i livet vårt, eller for folk? Veldig mye, ja. Kommer han, Albert, til. Altså, jeg mener, unnskyld meg, jeg har jo sånn pastill, jeg skal ta den snart. Putt den i munnen. Nei, jeg mener, det er jo sånn med mange av oss, allerede i hvordan vi fant vår livsledsager. Jeg mener, hadde jeg ikke rukket den bussen, eller omvendt, hadde jeg nettopp ikke rukket den, altså, hadde det ikke vært for det, så ville ikke jeg... hva er det hun synger om? Hun er, det er en tur at vi fant hverandre, ikke sant? Ja, det er Lisa Ekdal. Ja, Lisa Ekdal, ja. Hvem vet intervju, ja. Ja, hvem vet intervju. Og så alle det der ligger det jo mye en slags tilfeldighet, eller en slags merkelig sammenfall av tilfeldigheter. Men, det gjelder på veldig mange, og dette er ikke bare noe jeg finner på, det er faktisk altså et teknisk uttrykk, akkurat passer det, stammer jo fra eventyr om gullhår. En innmari kresen jente, som bare vil spise av den grøtporsjonen som er akkurat passe til at hun synes den er ordentlig å spise. Men poenget er at dette uttrykket har astronomene, astrofysikerne, adoptert. Og de snakker altså da om at
en planet der, der det er flytende vann, der liv kan oppstå, er altså i en, en gullhårsone rundt, rundt sin sol. Nå er det ikke lenge siden at vi bare visste om, altså det tok noen år før det skjedde også, bare visste om de 9 planetene rundt solen. I dag vet vi, altså faktisk på grunn av de enormt nye kraftige teleskopene, at det er bortimot 4000 nå som er oppdaget. Vi vet i dag at planeter er helt vanlig. Rundt hver annen stjerne, mener man, at så er det planeter. Det er bare det at det er ytterst få som er sånne steinplaneter som jordkloden, og som i tillegg altså da er akkurat passe nær stjernen til at vannet ikke fordamper eller ikke fryser til is. Og altså, hadde astronomer, hadde sånne astrobiologer, hadde de funnet en planet med rislende bekker og brede elver og fossefall og vann, innsjøer og store hav, uten å finne liv, da ville de blitt mer forundret enn om denne planeten de fant hadde sydet av liv i alle former og fasonger. Så altså, men allikevel, vi skal lete litt for å finne en sånn planet. Allerede der ligger det liksom det. Men det mener jeg, så er det jo også det at det er forunderlig hvordan vi, tenk på det dere, hvordan vi altså faktisk har akkurat passet på en måte forstanden til å liksom, altså jeg tror verden er sånn som jeg ser den. Jeg mener at jeg har en sånn noenlunde objektiv opplevelse av verden omkring meg. Altså, og ikke bare det, men vi har jo liksom skjønt en del ting da. Vi skjønner, vet liksom hvordan livet består av DNA-molekyler, og vi vet liksom om livets utvikling på jorden, vi vet litt om, vi vet søren meg at vi lever i en galakse med et par hundre milliarder stjerner, og vi vet at denne galaksen er bare en av mange milliarder. Altså, det er noen bittesmå bokstaver, E er lik M gange C i A-en, ikke sant? Men du, kan jeg bare avbryte litt? Ja, det. Nå var du langt ute i planeten, og jeg tenkte at kanskje det handler om våre liv også, at vi skal lære oss å leve med akkurat passe. Ja, altså, hva tenkte du på nå? Ja, det skal jeg frem til. Ja, ja. At akkurat passe, hvis man sier at ja, men oss opplever så og så mye, og lever i akkurat slik og slik, ja. Og kanskje er det akkurat passe, og jeg tenker at da skal vi nøye oss med akkurat passe, og ikke gape enda. Altså, nå tror jeg at jeg, på en måte selv, personlig, ja. Er litt sånn en type sånn litt dionysisk ekstatiker, så jeg vil ikke pålegge meg selv å leve som akkurat passer. Nei, det var det ikke. Men jeg bare følte for akkurat resonemanget som han har på det punktet, at har dere tenkt over det at hjernen vår er akkurat passet til at vi kan forstå det vi kan av verden? Fordi den kunne ikke vært større. Fordi da ville ikke kvinnene kunne føde hjernen. Altså, dette er faktum, det er ikke noe jeg finner på. Anatomi, det står i alle lærebøker i anatomi. At hadde hjernen vært litt større, så kunne ikke kvinnen beholdt sin oppreiste gange. Og da ville ikke kvinnen hatt frie forlemmer, og da ville det ikke vært noen utvikling av denne hjernen. Nei, men det er faktisk tilfellet. Nei, men så kommer han til en slags forsoning, hvor han kommer til at det er noe også i hans eget liv, som er akkurat passe. Ja. Så han, i motsetning til hvordan jeg snakker nå, så roer han seg ned litt. Ja, jeg tenkte at det ligger der. Ja, det er masse ting du kunne tenke deg, og utvide og komme lenger enn som så, og oppleve mer og så videre. Og kanskje når du begynner å bli redd for livet ditt, altså at det er en kritisk situasjon, at han kanskje er sykere enn det som han i grunn klarer å forsone seg med, så er det slik at du kommer inn på at ja, men kanskje har jeg levd akkurat passe lenge, at du kan begynne å få slike tanker. Det legger jeg også i akkurat passe. Du vet, akkurat den tanken å ha levd akkurat passe lenge, den er veldig fjern for meg, altså. Ja, og den er vanskelig å gå. Ja, og jeg tror ikke heller at Albert kommer til akkurat det. Men han, det er jo voldsomt dramatisk å tenke på at vi er her bare denne ene gangen, og vi kommer aldri mer tilbake. Av og til når jeg snakker med folkene, så sier folk, hva mener du egentlig? Vil du ha levd bestandig? Sier de da, er du som der? Ja, det vil jeg.
Ikke sant? Altså, da jeg var, det har sittet dypt i meg, for da jeg var, husker jeg var sånn 11-12 år, sov vi om natten, og så våkte man om morgenen. Men den dagen jeg tenker på nå, så våknet jeg om morgenen, og så våknet jeg plutselig en gang til noen timer senere. Altså at jeg på en måte ble hypervåken, altså jeg opplevde en slags opplysning da. For jeg opplevde at jeg synes at det er helt vanvittig sprøtt at det fantes en verden, at jeg fantes. Så jeg gikk liksom til de voksne, ikke til kamerater, for vi snakket om OL i Innsbruck, eller om Gagarin og Sputnik og sånne ting. Men jeg ville ikke snakke om noen så intime ting. Jeg kunne aldri si til en kamerat at det er ikke rart å tenke på at vi lever. Nei, det gjorde jeg ikke. Men jeg sa det til voksne. Sånn, og så, nei, syns du egentlig det, sånn, lærere og foreldre? Sånn, ja, hva er det du, syns du at verden er helt normal, du da, sa jeg. Ja, men det er den da, ble det sagt da. Og dessuten sånn, du må ikke gå og tenke for mye på sånne ting, Jostein, ikke sant? Men da skjønte jeg at, nei, jeg skal aldri bli voksen. Jeg skal aldri liksom bli vant med verden. Men samtidig opplevde jeg at jeg skal dø, for det går ikke an å tenke. Det var en engelskmann som sa «to be or not to be». Og det kunne egentlig Theresa May sagt i dag, akkurat i dag. Ja. Så kunne hun sagt «to be or not to be». Nei, men altså, jeg mener, det går ikke an å ha en sterk erkjennelse og opplevelse av å leve, av hvilket under og vidunder, og hvilket vidunder det er, uten samtidig å måtte betale den tollen for deg, at du innser myntens bakside. Mm. Og det er jo det han gjør her, Albert. Ja, han vil skrive, som du sa om seg selv, Eirin. Men så formulerer han det slik, jeg skal sitere, det har slik ordrettingsprogram, så plutselig kommer det jeg i stedet for jeg her. Oh, ja. Jeg kan komme til å fronte et slags resonemang på vegne av hele menneskeheten. Ja. Så da har han jo veldig mer ambisjoner enn å skrive om livet med Eirin, da. Ja. Da flyger han høyt. Ja, han flyr høyt, men han, du kan godt si at han sonder dypt også. Fordi jeg vil faktisk forsvare den formuleringen hans, så jeg mener at han gjennomfører et resonemang på vegne av menneskeheten. Han går faktisk enda litt lenger. For han sier at han resonerer etter hvert liksom på vegne av hele universet. Fordi hva er dette universet? Ingen som aner hva Big Bang var. Det er innlagt et resonemang her som blir... Nei, altså, det er et pro et kontra for å ta livet sitt eller ikke. Det er det. Han ser jo sin egen død nærme seg. Men det er ikke den grunnen vanlig å ta livet sitt. Men det er også noe med det at der dukker tross alt de andre opp. Han er ikke bare seg selv. Han lever ikke bare sitt eget liv. Han har en identitet som stikker dypere. Altså, det står jeg inne for. Jeg vil si det at hvis jeg kunne bestemme meg nå og trykke på en knapp her, så denne kroppen som sitter her døde nå! Men jeg fikk en garanti for at menneskeheten ville leve i beste velgående i lang tid. Så ville jeg ikke nøle. Alternativet ville være at jeg kunne leve til jeg ble 120 år i beste velgående, men til gjengjeld ville resten av menneskeheten dø ut samtidig med meg. Ha, jeg ville ikke nølt. Det ville jo vært en person uten håp, hvis håpet mitt var knyttet bare til denne kroppen. Det gjelder vel oss alle. Vi har en dypere identifikasjon, ikke minst, også i forhold til familiemedlemmer. Og han, det som er litt sårt for Albert, er jo at alle er ikke forunnet, hva skal jeg si, å leve i et sånt tett kjærlighetsforhold som han og Eirin har gjort, men det har de altså. Men hun er da nå i skrivende stund i Melbourne, bokstavlig talt på den andre siden av planeten. Hun vet ingenting om... Nei, og tidsforskjellen kommer til å spille en veldig viktig rolle. 24 timer, ja. Det er klart, jeg har noe med det å gjøre. Mm. Men altså, det er den store gåta er jo, hva er et menneske? Ja. Og, hva er et menneske? Ja, hva er det? Nei, det er spørsmålet. Ja. Altså, jeg mener, det er jo noe så bestormende over det å være et menneske. Altså, jeg mener, det er en vesensforskjell på å være et menneske og være faktisk en hvilken som helst annen skapning. Det mener jeg. Mm. Altså, jeg har møtt sånne... Jeg er veldig opptatt av naturvern, miljøvern, klima. Jeg holdt foredrag om det før i dag. Men altså, jeg har møtt sånne rabiate miljøvernere
som er en sånn New Age-miljøvernere, som snakker om Gaia, denne gudinnen, ikke sant? Som nå er syk. Hun har fått feber. Det er noen sånne mikrober som gjør at hun har fått feber. Og nå, now she will get rid of us. Ikke sant? Og bli kvitt oss mennesker, altså. Ja. Og så vil alt bli bra igjen. Junglen vil blomstre opp. Ja, men jeg er alt for mye humanist i å godta det regnskapet. Jeg vil ikke være med på å redde denne planeten uten å ha ambisjonen om å redde mennesker også. Og der tror jeg har et menneskesyn som Albert også har. Ja, det tror jeg med at du og Albert har veldig mye til felles med hva dere filosoferer over og hva dere mener om ting. Og kanskje også i forhold til følelser, emosjoner knyttet til familie og barn. Ikke minst det. Ikke minst det. Men så, og det med hva er et menneske, er det da slike ting som han skal prøve å bale med, og også slik, hva skjer når oss er borte, som du har vært inne på, slik, det er absolutt at det er en vegg der, det er en avslutning, og nå er det min tur, skriven. Ja. Da ser han det at nå... Han visste at denne dagen ville komme. En dag så kommer det der. Ja, at ja, du, ja. At du ser at det er... Men hva trist er det å... Og nå vil jeg bare si litt om døden. Hva trist er det å tenke på døden? Hvordan skal man balansere mellom det triste ved å vite at du er ikke til mer, og så glede over det du har levd, slik som han sitter og oppsummerer livet med Eirin og så videre. Det er balansen der. Altså, jeg mener seriøst det. Altså, han bruker et uttrykk. Han har noen sånne bittere tankepassasjer. At han sier det har ligget et liksvøp rundt hver lykkestund. Men ikke glem at det er ordet lykkestund med. Og jeg mener at det er umulig. Altså, det er hva kan sier man, komplementært. Altså. Jeg vet at min mor... Altså, når jeg sa til henne da jeg var 11-12 år, synes du ikke det er rart at vi ler? Og så var det, nei, synes du egentlig det. Ikke sant? Hun fortalte meg 20-30 år senere at ikke hun hadde tenkt på at hun en dag skulle dø før hun ble 40-50 år. Nei. Så da har hun jo på en måte lullet seg inn da. Mm. Men til gjenere har hun gått glipp av den intense livsfølelsen som jeg da har hatt. En annen sånn ting som... Nei. Snakk videre, Magnil. Ja, men nå skal jeg pense over på litt andre ting før oss går opp på andre sider ved forfatterskapet. Du skriver i den siste delen av boka at han aner en rød tråd i det han er skrivet, men ikke helt hva det fører han. Og da lurer jeg på, er det slik for det når du skriver at du har en slags aning om hva du skal, men ikke er sikker på hva det fører det? For eksempel her, visste du på forhånd hva som kom til å bli konklusjonen til Albert? Ja, jeg har lyst til å bare sånn svare generelt først, for veldig ofte er det sånn at jeg må på en måte ha det, vet du som er forfatter selv, at det er liksom noe med det at når du har begynt å skrive de første sidene, så har du funnet en fortellerstemme, ikke sant? Så jeg må på en måte ha, jeg kan ikke si at jeg begynte å skrive på noe nytt før jeg har den fortellerstemmen. Jeg må på en måte skrive 5 sider da. Og så må jeg, det som har alltid vært for meg, jeg må på en måte vite liksom hvor historien ender. Men akkurat hvordan jeg kommer fra begynnelsen til slutten, det er jo det som er skriveprosessen. Og de gangene jeg har overdisponert, og visst det, så er ikke resultatet så bra. Men akkurat denne fortellingen her, den mener jeg at jeg gikk på en måte. Jeg vil jo si at jeg klarer ikke å bevege tanken uten å bevege kroppen. Så for eksempel i dag har jeg da selvfølgelig gått ned langs Mesna-elven, ikke sant? Og det gjelder enda sterkere av denne boken enn tidligere, at jeg på en måte har gått denne boken til. Så denne gangen er det faktisk slik at jeg egentlig, da jeg satt meg foran PC, så hadde jeg i grunnen litt en slags sånt fugleperspektiv på liksom storyen egentlig. Så ja, det... Det var det, om du visste hva det skulle føre det, for her svarer du på det, skjønner du. Og det er en rød tråd, han tenker også på det, at det er en rød tråd her, og han på en måte foregriper da, faktisk et slags resonemang. Men han vet ikke om det fører til at han vil leve, eller ikke. Nei. Altså han sier det at, jeg vet ikke om jeg lever i morgen ettermiddag. Det sier han altså. Men
etter hvert så blir det klarere for ham, selv om han synker veldig dypt, altså, også på et ytre plan i og for seg. Men så skjer det noe. Det er den fjerde mannen. Den fjerde mannen, og da, ja, det er den fjerde mannen. Jeg skal ikke røpe så mye. Det er en novelle av Graham Greene som heter den fjerde mannen. Ja, ja, ja. men jeg bare må si en ting til. En ting til hvis du skal forlate den. Ja, ja. Mm, bare si det. Ja. Og det er det at det, en sånn impuls bak denne, ja, er det at jeg som de fleste på min alder selvfølgelig, har opplevd, og yngre mennesker har jo opplevd å møte mennesker som nettopp er den fasen, en slags terminalfase av livet. Jeg vet ikke nødvendigvis sånn patologisk terminalfase, men altså at man ser hvilken vei det går. Og jeg har møtt veldig mange ganger til, også dessverre hatt en del unge venner, altså som døde da de var unge. Jeg har en bror som døde da, ganske ung. Og noe som er gospel, litt sånn apropos rød tråd, altså, gjennom mange mennesker jeg har møtt, det er det at de har sagt, å, jeg skulle ønske, jeg har lyst til å skrive om dette. Jeg har lyst til å skrive om dette. Altså om det kaos av tanker de har, og litt om dagene kom og gikk, men ikke visste jeg at det var livet, ikke sant? Sånne ting, sånne tanker man kan ha. Og så det var en sånn tanke som for gjennom hodet mitt. Så tenkte jeg, nei søren, nå skriver jeg den boka nå. Ja. Altså, så nå slipper jeg liksom, den, nå har jeg gjort den leksa liksom. Ja. Så den dagen jeg liksom kommer dit, at jeg har så mye lyst, behov for å uttrykke noe. Da kan du lese den. Jeg har gjort noe. Ja. Jeg kan lese av, og så kan du se hva listen var det. Jeg kom på et sånt sykehjem, ja. Så kan jeg be liksom, ja, om å få ha den liggende på nattbordet. Ja, ja. Nei, men dette er altså, en ting jeg har lyst til å si, bare for at ikke folk skal få sånn morbid inntrykk av fortellingen. Det er det ikke. Så er det, ikke sant, for eksempel fikk jeg en sånn mail fra min tyske redaktør da, som hadde fått en sånn førsteleser, og som beskriver denne fortellingen, og for så vidt andre bøker jeg skriver, som livsbejaende. Mm. Altså for meg er ordet død et tomt ord. Det betyr ingenting. Det har ikke noe innhold. Det er bare at det er slutten på det som vi kaller livet. Så jeg synes at det er lov til å gjøre noe aldri gjort før. Det tar to sekunder. Du vet at oss er enige om at oss kan styre det begge to, okay, i retningene oss vil, men jeg må stramme inn visse om at du går. Jeg skal forlate boken og bare, jeg skal lese. Bare. Ja. Vent litt nå. Nei, dette har jeg aldri gjort, fast dette virker egentlig ekstremt forfengelig det jeg må gjøre. Så nå skal du varsla. Du er så gammel, så nå kan jeg gjøre det. Dette er hun som sitter nå og oversetter boken til spansk musikk. Ja. Les det gjerne på norsk. Ja, jeg leser på norsk, ja. Jeg synes det passer så godt å sende deg noen linjer, for jeg er jo nå omgitt av deg hele dagen. Jeg oversetter akkurat passe, og jeg synes den er så vakker. Vakker og klok og lavmelt og varm. Ja, det var en fin attest. Det er en fin attest, fordi jeg synes jo at jeg snakker litt høyt nå, litt sånn. Ja. Men hun bruker ordet lavmelt. Ja, ja. Jeg synes det var interessant. Ja. Ja. Jeg liker det. Jeg synes selv det er en litt sånn vakker og lavmeldt fortelling. Men jeg synes det var helt presis beskrivelse, så jeg støtta den. Gjør du det? Ja, ja, absolutt. Det er Magnhild da, det er så flott. Ja, jeg skal ikke sitte og skryte til dem i intervjua. Til og med omslaget er veldig vakkert. Ja. Ja. Nei, men den er vakker, og den er lavmeldt, og det er ikke du som... Den hører ikke stemma di her, men den hører jo, men da hører den stemma di mer lavmeldt. Ja. Ja. Det er jo en... Det er jo interessant i seg, ja, selv. Ja. Ja. Ja, men nå skal vi gå litt tilbake i forfatterskapet, ja, din. Du debuterte altså en novellesamling i 1986, og så kom det barnebøker, blant annet Kabalmysteriet i 1990. Og kan en få lov å si det slik at frem til da så var du en nok så vanlig norsk forfatter, passe kjent og passe store inntekter, eller kanskje ikke det engang. Huksa du det livet? Ja, ja, veldig godt, fordi... bortsett fra at det skjedde noe med Kabalmysteriet. Ja, det gjorde det. Det var liksom litt sånn et gjennombrudd. Før det var jeg totalt. Ingen visste at jeg hadde skrevet noe i det hele tatt. Nei, men da følte jeg liksom at... Ja, altså da var det noen som ville intervjue meg. Ja. Det var noen som ville intervjue meg, vet du. Mm. Mm. Fordi jeg hadde fått sånne priser for den Kabalmysteriet. Ja. Det var veldig rart å bli intervjuet. Ja. Så du huksa det slik vagt hva listen det var å være... Ja.
Jostein i gamle dager, mm. som en, ny, en fersk forfatter som ja. Endelig hadde fått debutert og alt slik. Ja, ja. Ja da, det husker jeg. Det husker jeg, det var da jeg, første boka som, det, og det, det ja. Ironiske er at den het faktisk Diagnosen og andre noveller. Diagnosen og andre noveller. Ja, det er litt rart å tenke på. Nei, men altså, da var det jo slik at jeg fikk jo de 25 eksemplarene, vet du, mange deler ja. Som man får. Ja. Og da hadde jeg en sønn hjemme som var 3 år, ja. Eller 4 kanskje, så, 4 var han. Så, sa jeg, så kom jeg med den pakken med bøker og sa, å, pappa, jeg visste at du skrev bok, men ikke at du skulle skrive så mange. Ja. Han driver som forleggeri selv. Han, ja. Ja, ja, er, jeg oppdager det, men jeg skal ikke gå inn på det. Men jeg har lagt merke til det når du heter Gårder Dannevik. Ja, ikke sant? Er du nødt til å komme fra det? Fordi du har studert sammen med min kone. Ja, det har jeg. Mm. men så... selv om du hadde da fått sagt, litt gjennombrott med Kabalbusteriet, så kom i 1991 kom Sofies verden, og da braka det laus. Så når du ser det attende nå, forstår du egentlig hva som skjedde? Vet du hva? Jeg sa i det første året, andre året, 10. året, 15. året, at ikke jeg skjønte bære. Ja. Jeg vil absolutt si at i dag skjønner jeg hvorfor den boken ble så populær. Men det var ikke, det trodde jeg ikke da jeg skrev den. Jeg, veldig kort, jeg hadde undervist i filosofi i mange år. Så skrev jeg Kabalmysteriet, og hadde ambisjoner om å skrive på heltid. Jeg tok 1 års permisjon som lærer, og så tenkte jeg at nå ble jeg ferdig med filosofien, jeg hadde undervist det. Så jeg kunne ikke bare legge det fra meg. Jeg hadde vært så mye opplevd, så mye klasserom og seminarrom og sånn, at jeg måtte på en måte legge fra meg filosofien. Så jeg skrev da Sofies verden, bare for å liksom legge det fra meg, og sa til Siri at nå skriver jeg en bok først, nå før jeg gjør noe annet, som ikke vi kommer til å tjene noen penger på. Veldig. Du får skrive den fort, altså. Og, altså det gjorde jeg. Jeg skrev den på 3 måneder. Det turte jeg ikke å si før for 10 år siden. Fordi at jeg hadde jo alle disse forelesningsnotatene mine hadde jeg. Jeg bare måtte lage sånn sukker til medisinen, altså en fiksjonsrammeverk, ikke sant? Og så det gjorde jeg var veldig inspirert, ikke minst til å bli ferdig med det. Ja. Så jeg hadde ingen idé om at den boken kom til å bli oversatt til svensk eller dansk. Ikke virkelig. Men derimot hadde jeg et hemmelig håp om at Kabalmysteriet skulle oversettes til andre språk. Ja. Og det er det jo blitt ikke minst på grunn av Sofies verden. Nettopp. Mm. Så ja, det, har du tall på hvor mange land den omsetter, Sofies verden? Ja, den er oversatt språk? Til 63 språk. 63 språk, ja. Ja. Altså, du vet, dette er noe som forfattere driver og tøyser seg imellom. Fordi at altså, en veldig god venn av meg, Roy Jacobsen, som også har oversatt til veldig mange språk, så er vi enige om at vi teller språk og ikke land. Ja. For da kan du jo si at jeg er oversatt til 40 land, ikke sant? For det er jo Kanada, USA, New Zealand, Australia, ikke sant? Sånn. Nei, så sa jeg, jeg sluttet å telle språk. Nå teller jeg bare alfabet, sa jeg, for å være litt morsom. Nei, men jeg er jo surrealistisk, og jeg, bare i dag her på Lillehammer, det er, jeg må si at jeg faktisk altså, i all ydmykhet må si at jeg synes det er helt utrolig at jeg traff en kurdisk, eller 2 kurdere, som hadde lest mine bøker på kurdisk, og så traff jeg en i går kveld, oppe på Bjerkebæk, tre georgere, hvor de hadde lest på georgisk. Det er jo selvfølgelig veldig morsomt. Det er nettopp det. Det høres så surrealistisk ut, altså. Det er surrealistisk. Ja. Og det er så dette ble en eventyrfortelling om Josteins verden, slik den så ut da, og fortsatt ser ut. Og det var jo helt... Det må jo ha bare... det braka løs. I noen år så var det jo helt vanvittig. Det var det. Og pengene strømde inn også. Så sier de... Ja. Liksom fikk litt att for de 3 månedene du fikk lov å sitte med det? Ja, det gjorde hun altså, men jeg mener det ble så mye at vi levde, husker jeg veldig godt, 1 år uten å tenke på penger, det var vidunderlig. Vi hadde jo, fordi vi betalte ned alt studielån, betalte ned der vi bodde, men du så plutselig de penger til bekymring for fattig og for rik, vet du. Ja. Så fordi så plutselig begynte det å akkumulere seg, så måtte vi gjøre noe med det, så vi lagde en sånn internasjonal miljøpris, Sofieprisen og litt sånne ting. Ja. Men det er akkurat penger er ikke noe interessant tema. Nei, ikke for dem som har dem, bruker det å bli sagt, ja. Ja. Mm. Jeg tror ikke det er det for egentlig, ikke sånn forfattersammenheng, for veldig fattige, veldig suksessrike, men fattige forfattere, tror jeg ikke at de pengene er så viktige heller. Neida. Nei. Det er ikke det for dem. Nei. Men du har også, nå har jo vært jo Sofies verden en veldig
verdensåpner. Og alt forandret seg, og livet ditt, og så ble du Jostein Gaarder, som alle visste hvem var, og skulle intervjue og vises frem her og der. Så du ble da kjendis, skikkelig millionkjendis, kan du si, slik altså at alle millioner i mange millioner i verden som gjør. Men du har altså da skrivet jant og trutt etter det også. Og da lurer jeg på, da kan jeg si at du hadde vunnet Kongsdotter og halve kongerik, eller Kongsdotter ville jeg kunne si at du har vunnet veldig tidlig da. Ja. For at du fant Siri så tidlig. Det kan du si, ja. Kan du si. Men altså, du hadde da vunnet et halv kongerik i tillegg, og så, hva er det da drivkraften til å, ja, men jeg skal fortsette å skrive, selv om suksessen nå er slik at du bare kan legge det bakover. Så jeg skal skrive videre, hva er drivkraften da? Jeg synes det er et veldig godt spørsmål. Nei, altså, men det som nemlig, det som skjedde, det er litt sånn kjedelig, men svaret er egentlig nok så trivielt, fordi da dette virkelig eksploderte i utlandet, altså det var i 1993 at den ble en bestselger i Tyskland, og var på sånn, og så gikk det hele kloden rundt. Fra 1993. Da hadde jeg allerede utgitt Kabalmysteriet, så hadde jeg utgitt Julemysteriet, som kom i 82, 92, altså etter Sofies verden, og så hadde jeg utgitt I et speil en gåte, en ungdomsroman. Slik at jeg behøvde ikke å skrive noe med en gang. Fordi at det var jo slik at da var jo bok nummer to, det var Kabalmysteriet. Den kom for utålmodige forleggere i andre land, ikke sant? Og så var det da Julemysteriet, og så var det speil en gåte. Så da var det et opphold på flere år. Da kom jeg Vita Brevis i 96, og det var i hvert fall 3 år jeg ikke skrev i det hele tatt, overhovedet ikke. Du skrev ikke heller? Nei, fordi Nei. Det hadde jeg ikke. Bare var rundt i verden? Ja, det var litt sånn. Ja. Og ikke bare det, men ja. Og jeg husker at jeg tenkte veldig at dette her er, som du brukte ordet, surrealistisk, ikke sant? Dette er, jeg opplevde meg selv ikke som en klovn, det gjorde jeg ikke. Men jeg opplevde at dette her er hauset opp. Jeg opplevde at det var surrealistisk. Jeg opplevde at jeg spilte en rolle. Og jeg var opptatt av at etter at dette unormale, som har lagt seg, for det har jeg hatt en bevissthet om hele tiden, da begynner det, den fasen av livet mitt, som er tiden etterpå. Og det livet lever jeg nå. Ja. Og det nyter jeg virkelig. Det er ikke slik at de ringer fra CNN eller Deutsche Rundfunk hver dag lenger. Nei. Er det ikke? Ikke det lenger. Det er veldig deilig. Ja, nei, det er virkelig. Men så blir jeg å skrive. Nei, men du vet, det er drivkraft, det. Ja, jeg vet ikke. Det er også det at, jeg må også si, i dag, nå er jeg 26 år, jeg må si det at nå, jeg har sagt veldig mange ganger at dette er min siste bok, jeg har tenkt det da jeg skrev denne her, at nå vil jeg liksom, det aller viktigste jeg liksom har igjen nå, uttrykket jeg skal komme her, men, jeg mener det, at jeg føler at nå har jeg uttrykt meg, jeg føler en veldig takknemlighet for det. Men jeg skal fortelle, nå skal jeg avsløre noe da. Ja. Ja, eller avslører. Jo, gjør det. Men jeg la seg et intervju fra det fra 2003. Ja. Og der sier du at du ser ikke bort fra at du har skrevet din siste bok og gitt ditt siste intervju. Ja. For da hadde du gitt ut en bok som der hadde du fått sagt det viktigste. Nå var det litterære prosjektet ferdig. Ja. Ja. Det er, du var der, det, det, du var der i 2003 også. At det går an å ha så dårlig selvinnsikt. Men det er uttrykk for det. At det jeg opplevde, som jeg fortalte om i sted, da jeg var 11-12 år gammel, ikke sant? Det var det som gjorde meg til forfatter. Ja. Jeg etter hvert ble jeg vokst, da fikk jeg ord, språk, og det å skrive, det var min revansj mot disse dumme, snusfornuftige voksne, som mente at verden var normal. For så vidt var det normal, for det var rett før Kuba-krisen. Altså, og det var liksom som Kardemommeby-samfunnet vi levde i på mange måter. Hvor det var liksom et borgerlig, eller moderne samfunn. Det var ikke et postmoderne samfunn. Så det er noe der. Neida, men jeg tok feil altså. Ja, fordi da... Men helt ærlig, det lå en bitteliten grad av litt slags ydmykhet i det. Jeg følte at nå hadde jeg vært så heldig å skrive disse bøkene. Og at jeg følte at jeg nesten ikke fortjente å skrive mer. Nei. Ja. Nei. Nå hadde du fått lov å komme med ditt litterære prosjekt. Ja. Men så var det flere prosjekt som lå og ulma da. Det var det. Ja, det var det det var, ja. Du har jo skrivet en del mysterier som også var inne på, eller det magiske, og det er vel en del av den fascinasjonen du har av hele verden, altså det mystiske og magiske, så du vil dit hele tiden. Ja. Ja, ja. Ja da, jeg vil komme til at jeg har en magisk livsfølelse, og sånn, og det er også slik at jeg i noen av fortellingene leker litt med en mulig... Ja,
kalle det en overnaturlig forklaring på et plott, på en handling, men som jeg alltid tar ned. Altså, det er liksom, det er en refleks av det du var inne på faktisk nå, at jeg opplever at liksom tilværelsen er så mysteriøs og så magisk, at jeg liksom kan godt plutselig på for liksom å skape en sånn effekt av noe tilsvarende. Jeg bare falt inn i meg et komisk eksempel på det. Ja. Det er jo morsomt for det første at bøkene mine alle sammen er utgitt i Kina. Det er også morsomt at nå for et års tid siden så ble, gjorde jeg heller rart, så gjorde de altså i Kina Sofies verden til et slags pensum. Ja. Og det synes jeg er rart, fordi altså, det var recommended reading for alle åttende klassinger i hele Kina. Og det var en sånn opplagsøkning, altså, ikke sant? Men jeg synes det er rart, fordi jeg opplever Sofies verden som en nesten håndbok i opplysningsidealer. Og demokratiske idealer og så videre. Men altså, den har de adoptert og godtatt som innføring i vestlig tankegang. Okay. Men en gang, så fikk jeg beskjed om forlaget mitt, jeg har to forlag i Kina, om at de ville utgi den og den boken, sånn, inkludert i Et speil, en gåte. Ja. Men med forbehold om at den ble tatt av sensuren. Åja. Den! Ja, og så tenker jeg, hva er det da? Sensur? Jo, det er fordi det handler om en jente som er syk, og som når hun er alene i rommet, samtaler med en engel. Og det lurte liksom kommunist-Kina på om de ville liksom kunne godta. Det var for mystisk. Ja, men de ga den ut altså faktisk likevel. Så nei, det var apropos det der med det overnaturlige, men der også så gjør jo det er et veldig godt eksempel. Fordi at der er det jo sånn at jeg lar jo aldri foreldrene til Cecilie komme inn i rommet og se denne engelen de også. Med andre ord, hvor er dette møtet mellom himmel og jord? Mellom tid og evighet, som møtet mellom Ariel og Cecilie er. Er det i rommet, eller er det inne i hennes sinn? Det er noe jeg en gang kunne tenke på å snakke litt med Märtha Louise om. Ja. Det tror jeg kunne vel bli veldig interessant. Den samtale ville gjerne han fått streama. Ja. Ja. Altså, jeg mener, hvis hun visker med hester, så kan hun viske litt med meg også. Ja. Du, det var en idé for litteraturfestivalen neste år. Ja. Jostein Gaarder og Märtha Louise. Jeg har stor respekt for henne, så jeg skulle veldig gjerne vært med på det. Ja. Mm. Det kan endre om å ha meg en sjaman på kjøpet. Ja, ok. Det ville vært en kostbar pris å betale, men ok. Men oss kan ikke forlate samtaler uten å komme inn på miljøspørsmål. Nei. For du er jo opptatt av veldig mystisk og alt det der, men altså helt konkret miljøspørsmål, og som du var inne på selv, det siftet jo inn en egen miljøpris, og i dag har du skrivet om, har du lest det så vidt jeg vet, fra Anna, en fabel om klodens klima og miljø, altså en barnebok, så, men jeg har lyst til å spørre likevel, dette her er et kjempeviktig tema, det er dette som tema som er tema nå, men for en forfatter å skulle skrive om det, hva vanskelig er det egentlig? For du blir så slik, du må ha med alt så det blir korrekt, politisk korrekt. Ja, helt riktig. Jeg er helt enig der. Det var veldig vanskelig, du var helt rett. Altså, jeg satt en gang for noen år siden og bladde gjennom Sofies verden, ikke sant? Filosofibok. Så oppdaget jeg til min forferdelse at vår tids aller viktigste filosofiske spørsmål ikke var med. Altså spørsmålet, hvordan skal vi klare å berge livsgrunnlaget på vår planet? Så jeg ble fryktelig illeberørt. Så jeg begynte å skrive den boken Anna, som har undertitlet en fabel om klodens klima og miljø. Og så, som et lite appendiks nærmest, eller en botshandling, så der har det skjedd noe med. Nei, for meg er dette med klima, det er liksom mitt politiske engasjement. Jeg kunne for eksempel vært opptatt av Leger uten grenser, jeg kunne vært opptatt av forskjellige ting, flyktningproblematikk, det er veldig mange ting å ta fatt i, men man bør ikke sprede seg på alt. Jeg er veldig engasjert i
i klimaspørsmål. Så der kommer Lillehammer inn. For de ringer da fra Lillehammer, så sier de at de skal ha meg til å komme og snakke om klima for 14-16-åringer her på Lillehammer. Og jeg svarte at jeg kunne komme til Lillehammer og snakke om klima for 14-16-åringer. Og tenkte at her må jeg forberede et faglig, ordentlig, grundig foredrag for dem. Det ville jeg gjøre da, selv om det var veldig tidkrevende. Og så fikk jeg en mail i går. Man får jo mail uten å ha med computer, så man får mail her sånn. Nei, altså de som jeg skulle snakke til, de kunne ikke komme fordi de drev med noe som de kalte for klimastreik. Så jeg holdt da mitt forelag, det skulle vært 110 der. Det var her borte, sånn, hva kalte man det for noe sånn der, et sånt galleri? Ja. Hva heter det? Elefantgalleri, ja. Okay. Så der skulle jeg snakke til 110 mennesker, men det var 30 som ikke kom fordi de var ute i klimastreik. For dette var i regi av skolen, da. Og de kunne jo ikke da være streikebrytere. Nei, men på en måte følte jeg at da jeg snakket til de 80 andre, så fikk jeg jobben å snakke til streikebryterne. Eller i hvert fall til de som ikke hadde guts til å streike klimastreike. Nei, klimasituasjonen er rett og slett veldig, veldig alvorlig, og det er, altså, det er blitt sånn nå, bare si en setning om det, at altså det var utenkelig for 3-4-5 år siden at klimaforskere gikk ut på barrikaden og sa at dette er innmari farlig og alvorlig for oss mennesker og planeten. Men nå har de faktisk gjort det, altså de brutt en sånn der etikette. En meteorolog slår ikke alarm, altså men nå gjør de det. Og jeg snakker med en del sånne klimaforskere. Vi er litt i det miljøet, og de sier at vi har begynt å gå rundt og si til hverandre at dette her er så alvorlig at vi håper vi tar feil. Ikke sant? Det er ikke bare sånne klimaskeptikere som håper at de tar feil, men de håper det selv. Så du kan jo si at Anna er en slags dagens Greta Thunberg. Ja, altså, du kan godt si at hadde Greta Thunberg vært her da, ja, så ville ikke jeg kanskje følt at jeg behøvde å skrive den fortellingen. Nei. Men jeg skriver tross alt da om en jente, Anna, som er litt sånn Greta Thunberg da. Mm. Du har forespeilet Greta Thunberg egentlig? Kan du kanskje si det slik? Ja. Anna er en antisipering av Greta Thunberg. Nettopp. Det var fremtidssynt, at det kom til å komme. Ja. Nei, men jeg synes det er morsomt å tenke på, for å være alvorlig. Altså, ikke sant? Jeg har stilt meg det spørsmålet, ikke minst i forbindelse med den der Sofieprisen som vi holdt på med mange, mange, mange år. Altså, når dukker liksom klimaproblematikkens Mahatma Gandhi opp, eller klimapolitikkens Martin Luther King opp? Hvem vil kommer og gir ansikt til det? Og så dukker denne pusse jenta opp. Altså, jeg vil ikke likte å gå inn i diskusjon med henne. Det skarpe blikket, ikke sant? Sånn. Og det ble ansiktet, altså det ble klimaspørsmålets ansikt, og nå var det ansiktet på Time Magazine på forsiden, ikke sant? Sånn. Så det er litt annerledes enn jeg ville trodde liksom at denne Jeanne-Darken skulle være. Ikke sant? Du vet, Jeanne-Dark følte jo at det brant rundt henne, og det er jo det Greta Thunberg føler også. Helt utrolig. Da er det at det er et par minutter bare, og da skal jeg stille et spørsmål som du sikkert kunne brukt mange timer på å svare på. Men nå har du 2 minutter. Ja. Når du nå ser på det med klima og verden og alt du lurer på, vil du da være pessimist eller optimist? Jeg vil ikke nøle med å si at jeg er optimist. Ja, nettopp. Fordi at jeg synes det å kalle seg å være pessimist, det er på en måte å fraskrive seg ansvar. Altså, pessimisme er et annet ord for latskap. Det er veldig lett å være pessimist. Så så mener jeg også at det skjer ting nå. Verden tar tak i dette nå. Vi har internasjonale konvensjoner, og det er ikke så veldig ille med han Trump. Ikke sant? Hva? Trump tror jo ikke på menneskeskapte klimaendringer. Det vet vi ingenting om. Det kan godt være han tror på det. Han gir blaffen i det. Ikke sant? Jeg har ingen betydning. Nei, men verden klarer seg veldig bra uten Trump. Så jeg er faktisk... Og hadde jeg vært pessimist, når du nevnte du Siri i sted, ja, da ville det vært noe jeg visket i øret på Siri i all hemmelighet. Mm. Jeg ville ikke sagt offentlig at jeg var pessimist. Nei. For da ville jeg kanskje bidra til pessimisme. Det er nettopp det. Og du har som misjon at nå skal du også være med å spreie undring og også optimisme. Ja. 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 Lisbejaende. Ja, absolutt. Ja.
Jeg synes at optimisme mye, mye mer spennende enn pessimisme. Ja, det fint. Ja. Og da, ja, det var veldig bra. Da har oss, går oss optimistisk ut herifra. Og takk, Jostein. Og takk, Magnil. Ja, kan godt det. Kan godt det også, ja.